Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. I mars i år lanserte Joachim Kleven Generation 2.0, en plattform som løfter frem unge talenter. Går du inn på generation2.no, så vil du se en talentbank full av unge talenter i Norge med ett eller flere nye talenter hver uke. Jeg anbefaler alle også å sjekke ut behind the scenes-filmen Joachim laget om prosjektet for å forstå hvor mye jobb som går inn i lanseringen av et slikt prosjekt. Joachim er på besøk hos oss i dag for å snakke om ideen bak Generation 2.0, komme med tips til noen som ønsker å leve av kreativitet, hvor mye som skal til for å lansere et slikt konsept, og hva planen videre er. Velkommen, Joachim. Tusen takk. Hvordan går det? Takk for fin introduksjon. Det var så koselig. Du sendte meg melding med en gang du hadde sett dokumentaren. Det gjorde jeg. Det var sånn der, shit, så mye arbeid ligger bak det. Og det setter jeg så pris på å høre. Fordi det har vært mye jobb å lage, ja, hele konseptet og musikkvideoen og alt sammen. Det var det absolutt. Ja. Og det var liksom en YouTube-video som var på en time. Ja, en time. Hvor du gikk gjennom absolutt alt sammen. Jeg tenkte først kanskje en time er litt lenge, men jeg klarer ikke å oppsummere det kortere. Nei, ikke sant. Så nå måtte det bli på time. Og det tok jo sikkert lang tid å lage den. Ja, den også, herregud. Også. Men akkurat den videoen lagde jeg egentlig mest fordi, jeg vet ikke hvordan du føler det når man lager prosjekter, men noen ganger så har du bare litt lyst for din egen del å ha hele prosessen et sted da. Mm. Så det var liksom nesten mest for min egen del å bare ha en slags sånn mimrevideo over all jobben som ligger bak det hele da. Ja, ikke sant. Mm. Nei, jeg likte det veldig godt. Takk. Og så likte jeg også det på en måte at når folk tror at det er et helt team som står bak, så er det bare deg. Det er egentlig en av de store komplimentene som man kan få som en skaper. Ja, gud, herregud. Og det er jo liksom sånn, vi snakket jo selv før podcasten her, at man ofte, ja, det der med at man kanskje har en litt forventning ofte når man er litt liten og alt det, at man skal bare hoppe rett i en Hollywood-film, og at mange folk rundt deg skal lage store produksjoner for deg, men så er det som oftest du som har en idé, og så må du selv bestemme, skal du gjøre noe med den? Ja. Og jeg bare håper at flere folk er sultne på å lage sånn type film da. At de selv tør å kanskje satse en god del på egen hånd, og at man har en stor visjon, men likevel tørre å gjøre den på en litt billig måte, men for din egen del da. Ja. Så det var det hele Generation 2.0 har alltid vært. En kjempestor drøm av meg å gjøre, og fikk heldigvis til det til slutt. Ja, så bra. Ja. Hvordan var det når du faktisk lanserte det? Var det liksom en lettelse, eller var det mer sånn nervositet? Jeg følte på en måte at jeg var et sånt iPhone-batteri som hadde 2% batteri på hele kroppen min igjen, for jeg var så sliten. Men så var det en veldig stor lettelse å slippe det, fordi man hadde snakket om det så lenge, eller jeg måtte tørre å snakke om det til folk som var med i musikkvideoen det siste året jeg filmet det. Men det er jo en idé jeg har hatt kjempelenge, men det å prøve å holde det som en hemmelighet, med vite bare sånn når folk spør deg, hva er det du driver med om dagen? Bare sånn, jeg driver med noe som ikke du kommer til å skjønne noe av det jeg snakker om, men det kommer noe kult snart. Ja. Så var det litt den tålmodigheten å bare endelig kunne gi slipp av det. Og så er det jo sånn, det er som at man skal skryte av seg selv her, men jeg er stolt over at jeg fikk til den ideen jeg hadde når jeg var sånn 7 år gammel, og nå er det en plattform der unge folk som kanskje du og meg kan få vise tingene sine, og kan få lov til å få en liten anerkjennelse over at det er kult og sexy å ha sterk stemme og talent da. Ja, ja. Absolutt. Og det var det jeg også likte når du, i musikkvideoen som du lanserte med prosjektet, så sto det i den beskrivelsen akkurat det du snakker om, at som du sa, at når du får anerkjennelse for noe du brenner for, er god til noe du står for, så gir det deg selvtillit, og du tør kanskje bruke stemmen din mer, mene mer, tørre mer, og tro på deg selv mer. Mm. Og det er veldig viktig innenfor kreativitet, tenker jeg i hvert fall, at unge talenter får en viss anerkjennelse, og de får bekreftelse at det de gjør er bra. Og det gir deg selvtilliten til å faktisk satse på det. Er du gæren? Og det er, men jeg tror nok ofte sånn, men likevel, jeg vet ikke om jeg kan snakke for begge to, men jeg kan også snakke for meg at man også i et kreativt yrke som for eksempel film, da, hvor mye man må på en måte kunne om film, føler man da når man er liten, at man aldri føler kanskje at man strekker til, fordi du sammenligner jo deg med de store Hollywood-produksjonene. Du sammenligner deg med de som har flere 10 års erfaring, men det er den der måten at man måtte faktisk tørre å kunne sette i gang med noe med 10 prosjekter for at den ene skal bli bra, og men likevel også faktisk få anerkjennelse for at tenk hvor mye bra du har fått til da, i løpet av din karriere. Det her er bare starten din. Ja. Og det er det jeg mener med at
jeg håper at Generation 2.0 kan være en slags start da. Mm. At for eksempel ser man en talent som for eksempel deg eller en ung filmskaper, artist, whatever, så hvem vet om det er neste Kygo eller Steven Spielberg. Ja, ja. Du vet ikke det da. Nei. Og det er det, så det er så morsomt å være en del av det, fordi jeg føler på en måte at det er en liten sirkelkomposisjon av det jeg drev med. Jeg var jo som en av de talentene før, og nå håper jeg at jeg kan løfte fram flere unge, sultne filmskapere som jeg var når jeg var i starten av 20-årene. Mm. Når du ser veldig gammel ut, jeg var 27. Jeg blir 30 neste år, så da høres hvertfall gammel ut. Husker du selv først da du fikk anerkjennelse eller at noen la merke til ting du begynte å lage? Jeg husker, jeg glemmer aldri det, og jeg er fortsatt så stolt av det den dag i dag. Og det var at jeg hadde laget en musikkvideo, og jeg beklager, jeg hadde laget en musikkvideo på Elbakken videregående skole, og vi vant Amandus for det, og det var veldig, veldig stort det. Men det største var at jeg sendte den inn, så klein som jeg var, så skrev jeg en mail til 730.no. Mm. Og da var de ikke så store, den nettsiden, det var sånn 2010. Og så spurte jeg sånn her, hei, kan dere være så snill og dele musikkvideoen min? Jeg er så stolt av å lage den. Ikke sant? Så eide null skam da. Og da de linket til musikkvideoen med en kommentar fra Ray K. Og da hadde Ray K sagt sånn her, for en kul musikkvideo og tøft konsept, wow. Lag en sak om fyren, han er et talent eller et eller annet. Og jeg husker jeg bare sånn, jeg får nesten frysing å snakke om det nå, fordi jeg har sett så opp til Ray K. Og at Ray K var en person som virkelig kunne si noe så fint om noe jeg hadde lagd når jeg var bare 17-18 år gammel. Ja. Det betyder så mye. Så det er sånn, de tingene der, det skal bare til en setning eller to, altså. For eksempel, tenk folk som ser opp til deg, da. Og du bare skriver en melding til dem på inboxen, bare, ah, så flink du er, det her var en kul video. Ja, ikke sant? Det kan jo inspirere de til å bare, ah, få en sånn drive. Ja, ja. Og det fikk meg til å elske å starte å drive med musikkvideoer. Så det er sånn der, jeg føler på en eller annen måte, ja, den kommentaren av Ray K betydde masse for karrieren jeg har hatt. Mm. Og da fikk jeg jo også av at den artikkelen ble vist, og Ray K kommenterte den, så er det en musikkvideoregissør som heter Fredrik Esnault, eller N.O., sies det på sånn fransk. Han har jo lagd de største musikkvideoene for Madcon, og altså, alle de største artistene i Norge. Han er jo på en måte en mini Ray K. Mm. Og han var, klippet jeg masse musikkvideoer for etter at Ray K sa den kommentaren. Og jeg fikk jo ballen til å rulle bare på grunn av at jeg fikk den fine tilbakemeldingen. Ikke sant? Så nei, det er sånne ting jeg virkelig har sett pris på, ja. Mm. Ja, og det er veldig hyggelig da, at det liksom er sånn pangstart, ja, ikke sant? Mm. Absolutt veldig kult. Og hvilke tips da skal du på en måte komme med noen som har et prosjekt de sitter på, og ikke helt vet om det er noe de har lyst, noe de tør å vise frem til verden? Altså, det er jo ganske skummelt, du vet jo alle det når du laster opp på YouTube-videoer og alt mulig rart, hvor skummelt det kan være, og om folk i det hele tatt bryr seg. Ja, bryr seg, og alle, eller om man, hvordan man skal, hva slags respons man skal få, eller kanskje mest av alt, jeg tror det skummeleste som jeg kan føle er om folk misforstår det du lager, da, og ikke skjønner det helt. Men jeg tror nok, så klisjé som det kan høres ut som, er vel at det, uansett om du skal skape noe, eller tør å mene noe, så kommer du alltid til å, du klarer aldri å please alle. Nei. Så hvis du skal prøve å please alle andre, som er en typisk godt å si, så klarer ikke du å please deg selv. Så jeg tror nok at har man virkelig troa på det, så kommer du til å se tilbake på det du har laget, uansett med at du har skjønt din egen visjon selv. Du husker den reisen det var å lage det, og den gnisten du hadde rundt det. Og av og til så funker det, av og til feiler det, men du må i hvert fall, i det minste, jeg tror det verste er folk som sitter på en idé, eller en drøm, og så tør de aldri å gjøre det. Ja. For da lever de i en boble om enten at de er veldig høy på seg selv, for de tror at de hadde skapt det, noe sånn sykt svært som de aldri fikk til, fordi de kan ikke vise til det. Eller verst av alt, at de kanskje er bitter for de aldri fikk til det. Mm. Og det er jo, nei, jeg tror nok, det er lett å si for meg at ikke man skal påvirke seg av kommentarer, fordi jeg bryr meg om kommentarer, og jeg har blitt så såret av å lese dritt på Jodel, eller noen stygge kommentarer på YouTube, når jeg vet at 95-99% er positive, så tar du til meg de negative kommentarene, men fy fader, om jeg skulle la det påvirke meg da, jeg hadde jo aldri klart å få kommet dit jeg er i dag, og jeg føler jo at jeg er verdens heldigste gutt, som får gjort så mye kult, og levd av å ha en kreativ og morsom hverdag. Ja. Så, nei, man må bare ikke tørre. Ja. Mm.
Og det blir den følelsen av si usikkerhet og sånne ting, den forsvinner litt etter hvert, har jeg merket. Ja, ja. At jo mer du legger ut, jo mindre ja, er du tenker du ikke noe over det, og så du begynner å få også en liten følgebase etter hvert, kanskje, ja. Hvor folk faktisk er positive. Ja, du får litt tykkere hud etter hvert, og det er deilig. Du blir litt mer voksen av det også. Ja, ja, ja. Det er veldig behagelig. Og jeg kan tenke meg deg, som vi snakket om før det her, vi har vært sånn bekjent i flere år, ja, på en måte. Og det er gøy å se utviklingen du har hatt også, da. Ja. Og veldig, vi to har jo helt lik bakgrunn. Ja. Liksom, på en måte, jeg vet ikke om jeg kan si det for deg, men nesten akkurat som du fikk kamerakonfirmasjon, og så begynte du å filme med det, og så sånn begynner man å klippe og filme, og så bygger det seg opp til at man får noen fotooppdrag, og så strekker det seg videre til at man gjør det og det og det. Det er jo, du kommer jo ikke dit du er i dag ved å bare hoppe dit sånn. Du må jo ha bygd opp kloss på kloss. Jeg har jo den samme bakgrunnen som mange andre, tror jeg, hvor det begynte som en hobby, og så hørte du hele tiden om at det på en måte ikke var noe du kunne drive med, fordi da jeg var liksom sånn 14-15 og ble interessert i dette her, så var jo det kun, det var jo ikke noe det var ikke så mange plattformer som vi har i dag, ikke sant, i det hele tatt, det var liksom TV-kanalene, og det å komme inn der var på en måte, som man sa, kline mulig, ikke sant? Men så sagt meg, så jeg gjorde liksom sånn, satt meg små mål på starten, at bare sånn, ok, men hva med hvis noen faktisk bare spør meg om å ta bilder, da er det liksom en liten suksess. Så det er sånn små suksesser underveis, da. Og så sagt meg sikkert, så bare plutselig så er det hovedfokuset ditt, og du kan leve av det og sånne ting. Men det er jo en veldig sakte vei, da. Det er jo, ja, det er jo 14 år siden, og jeg hadde lyst til å faktisk Kanskje, gå den veien. Hvis man skal gi tips da, til folk som er i startfasen, vær tålmodig, men likevel tørre for det. Liksom, ha troa på alt du står for og mener og vil skape, fordi det føler jeg er klisjé på klisjé, men hvis ikke du tror på deg her, så hvordan skal alle andre tro på deg da? Så vær litt tørr og vær selvsikker, men likevel ydmyk med folk du jobber med i bransjen. Da. Og så er det såpass vanskelig også, fordi hvis du har en idé, så skjer det ingenting. Det er ingen som kommer til å mase på deg. Det er ikke noen bestilling noen har gitt deg. Nei. På det prosjektet, du må faktisk, hvis du bare stopper å gjøre det, så skjer det ingenting. Nei, veldig sant. Og det er, så det er veldig vanskelig noen ganger å finne motivasjon til å liksom bare fortsette å pushe det. Et lite tips som jeg gir til folk, så hvertfall hvis du starter med å lage små videoer og sånne ting, det er å lage, si du lager 10 YouTube-videoer, uten å poste dem noen sted, uten å si fra til noen, bare gjør det på egen hånd, lag 10 stykker, og så ser du om det er noe du liker da. Som Agnete sa da hun var her, du er nødt til å like å filme og redigere. Du er nødt til å sitte og redigere og synes det er kjempegøy å gjøre. Ikke sant? Og at du gjør det selv om ingen ber deg om å gjøre det, så er det liksom, du ender opp med å, du gjør det ikke for likes eller visningstall. Nei, og når du har laget de 10 videoene, så kan du eventuelt gå tilbake til den første, ta det du har lært av å lage de 10, og så kanskje poste den første etter å ha redigert den. Men da har du på en måte gjort det litt igjen, da. Og jeg vet at det er flere folk som, flere podcaster og sånne ting som gjorde, alle gjør piloter på ting, ikke sant? I TV-bransjen og alt mulig, de piloter som aldri blir vist noen sted, de bare tester og ser om dette går. Og så etter det så er det liksom en gang, da. Så lag ting uten å tenke på at du trenger å poste noen sted. Men hvis du er fornøyd, så kanskje vis det til noen. Hvis de synes det er bra, så kan du legge det ut noen sted. Og nå kan du bare legge ut ting hvor som helst. Du trenger ikke å spørre om noen. Nei, nei. Og det er så morsomt å tenke på. Sånn, vi er nok i litt det kullet der vi var sånn, ja, vi hadde et kamera og kunne lage ting på egen hånd, men det var mye mer avansert. Jeg husker det fortsatt, at jeg drev med DV-kassetter, liksom. Og det var sånn vi overførte ting og klippet på, at man har jo mye mer tilgjengelighet ved mobiltelefon til å kunne tørre å skape noe. Det er egentlig ingen, jeg føler vi begge er sånn, skal være sånn Oprah her, men det er ingen bremsinger enn deg selv til hva enn du har lyst til å skape. Nå er det absolutt ikke det. Det er ikke det. Du kan lage en dokumentar på en mobiltelefon. Du kan skape hva som helst med det. Og jeg tror nok at, jeg håper hvis folk sitter med en idé om det er foto, film, grafisk, hva enn, så er det jo også så deilig å se tilbake på noe du skapte på og husket og tenkte en visjon og se tilbake på det. Enten så har jeg sett tilbake på prosjekter og ledd av det, bare sånn, herregud, hva tenkte jeg på en måte, men jeg gjorde det. Eller så ser jeg tilbake på det og tenker sånn, shit, jeg var ganske kreativ når jeg var ung også. At man har, det er en deilig følelse av å se tilbake på en slags sånn historie, eller liksom mindre bok da, med ting man har skapet. Absolutt. Så, nei, veldig, jeg er glad, det er jeg glad for at jeg har, sitter igjen med mye sånne minner av, jeg husker jo at jeg startet å lage film,
var at jeg fikk låne håndholdkamera til pappa, og så lagde jeg all slags mulig dramaserier. Ja. Alt het Hotell Cæsar, Hotell Helvete, Hotell Cleopatra, alt var sånn hotell, sånn dramaserier. Og det er så dårlig når jeg sitter og ser på det i dag, men samtidig, shit, så tenker jeg hvor kreative løsninger jeg gjorde visse ting. Mm. Det var sånn jeg lærte om diverse overganger, sånn begynte jeg klipperytmen og liksom få litt sånn fart i det. Ja. Og det gjorde jo at jeg igjen da, at jeg alltid har elsket å klippe ting jeg gjorde. Jeg lagde jo tabbevideoer, trailere, introer, alt. Jeg klarte hva enn jeg kunne gjøre om materialet, klippet jeg om det da. Det har gjort at jeg vil tørre å påstå at det, mitt talent i dag er å klippe. Ja. At liksom jeg har en blanding med at man liker å formidle ting via film, historiefortelling med regi, men likevel spenser jeg opp kanskje et NRK-dokumentarisk innhold, men med MTV-klippesjangeren, fordi jeg er oppvokst med MTV. Så det er sånn, jeg føler, det er der jeg lærte av den spensige klippingen. Så det er sånn, uansett hvor mye man kan le av de barnslige filmene mine, så ser jeg bare sånn, ja, klippingen begynte allerede der å forme seg, fordi jeg tørte å lage det. Og det er sånn, det er jo ting jeg er flau over i dag, sånn som min YouTube-bruker, når jeg var sånn 13 år, het Sjukkebolla 1-2-3. Alt jeg postet, jeg har postet hundrevis av videoer på den kanalen min. Jeg hadde sånn en dag med Joachim Kleven og Tapp Mahal Norway, det var den mannlige Tyra Banks. Alle de videoene er flaut å tenke på etterhid, men jeg eier det så mye, fordi det var meg, og det er meg. Fordi da tenkte jeg at, oh shit, jeg har virkelig skapt en ny Tapp Mahal i Norge. Jeg er den mannlige Tyra Banks. Jeg tullet, men jeg mente det inni meg. Ja. Men jeg ser tilbake på det, tenker jeg sånn, fy søren, jeg gjorde det i minste da. Ja. Jeg satt der og bare hadde. Det var kanskje litt som fordelen vi hadde da. Vi hadde ikke så mye kommentarfelt å tenke på da. Det var ikke så brutalt som nå, for nå skal du dømmes på alt mulig du gjør. Men tenk deg, det er det som gjør deg unikt, hvis du tør å være den personen. Ja. Ikke være som alle andre, liksom. Nei, jeg husker det eneste YouTube egentlig var for meg, var liksom bare det å kunne. Det var som bare enkelt å da laste opp det til de som har vært med på videoen, ikke sant? Og bare sånn her, ja, jeg bare laster opp YouTube, så kan du ja, se der. Ja, så kan du bare se der. Ja, gud, jeg tenkte ikke på at det var offentlig. Ja. Sånn at hele verden kunne se det, liksom. Ja. Vi har jo hatt Thea Einarsson som var innom podcasten her, og hun snakket om hvordan oppmerksomheten rundt hennes dokumentarserie som hun lager startet da etter at hun begynte å lage den. Ja, kult. Og du fikk jo med hele Influencer Norge. Ja, gud, jeg er jo hashtag blogger-vennen. Ja, ikke sant? Må bruke nettverket mitt. Og hvordan merket du at liksom interessen bare blåste opp etter at du sa høyt ut at dette er noe du begynner å jobbe med, og at du kanskje gjorde en innspillingsdag og folk så det og hadde lyst til å være med, eller måtte du jobbe for å få folk med? Ja, jeg tror jeg har nok til det med at nysgjerrigheten var det nok jo, fordi folk delte jo på stories og alt mulig av opptakene, men jeg var veldig bevisst på at ingen kan vite at det er for en nettside og en plattform, og at det er en låt dere er med på videoinnspilling. Folk må ikke skjønne hva slags innspilling det er. Og at ingen kunne se det sorte teipet over munnen, de som var litt profilene som var vist her da. Fordi det er looken til hele Generation.io. Så overraskelsesmomentene og ting som er det man setter pris på ved å se musikkvideoen eller se konseptet, det ville jeg ikke at noen skulle røpe, men jeg ville likevel ha en sånn nysgjerrighet om at folk skjønte at jeg lagde et nytt prosjekt. Men jeg tror nok det er blanding med at man må få folk nysgjerrig rundt det, men ikke gjøre folk at de tenker at de allerede har sett det når det kommer ut. Så da mister du nysgjerrigheten rundt det. Ja. Så det er en sånn blanding mellom ting. Litt sånn teasing hele veien. Ja, teasing. Mm. Og folk mister fort interesse, og jeg tror nok sånn, jeg vet ikke, nå kanskje spor jeg av, men sånn, han er en veldig, veldig, veldig flink produsent i TV2, og prosjektleder, han heter Vegard Normann. Og han er sånn som sier sånn, du må ha en sånn 2-3 ukers nysgjerrighet rundt noe. Ja. Hvis ikke så mister du helt interessen, hvis du teaser en trailer 2 måneder før et TV-prosjekt skal komme, eller du mister interessen fort, for du må ha det aktuelt. Vi er blitt rastløse på det. Så derfor ville jeg ikke at noen skulle vite at det var, når jeg filmet i november, en stor fest, en masse Paradise, Ex on the Beach-dager, ja, folk kunne skjønne, ok, hva er det som skjer her nå? Men jeg skal ikke vite for hva slags prosjekt det er før det kommer ut i februar. Ja, okay. Ellers så hadde folk allerede tenkt, ok, oh ja, der var den videoen, next. Ja. Ja, det må komme ut med en puff, pang. Ja, så, og det gjorde det. Ja, ja gud, tenk det, herregud. Eller, jeg er sånn nerd med tall, men jeg vet jo sånn, av alle som har delt det, og reach og alt, så har det vært flere millioner, liksom. Det er helt sykt. Ja, fordi det er antall følgere de har, men også eksponering av poster, og visningstall på postene sine, og det er kanskje nesten der den har mest visninger. Og så har det vært 100 000 på selve YouTube-videoen, men også
200.000 på nettavisene og alt det. Mm. Så det sykt å tenke på at noe jeg lagde i kjellestua mi, som føles som det her, liksom vi sitter og lager noe nå, så skal det bare ut til hele Norge. Ja. Det er veldig merkelig. Men jeg tror nok det var sånn den eneste måten jeg kunne få bevisstgjøring rundt et... For det her kan høres rart ut at jeg sier om mitt eget konsept, men det er ikke like... Det er ikke dritspennende overskrift å høre. Ny nettside om, mm. som skal vise unge talenter. Det er ikke, noen klikker ikke inn på det. Nei. Men folk klikker inn på et, en musikkvideo som gjenspeiler vår se blir sett kultur på godt og vondt, og som er litt et motsvar til vår sjokkkultur. Da. Mm. At det er liksom, if you can't beat them, join them. Mm. Så det er litt den følelsen jeg ville med hele musikkvideoen. For at da folk blir nysgjerrig på hva er alt det her for noe. Vi sjekker nettsiden. Åja, det er jo det her skal være motvekten til alt dette. Så, nei, jeg er stolt av det. Men fy fader, jeg også blir jo nervøs å tenke på hvor mye mange folk har sett der ute. Har folk forstått det jeg mener og alt det. Men det er i hvert fall det jeg har hele tiden villet med det. Har jeg klart å få til da. Mm. Så, så bra. Ja. Og nettsiden din er jo liksom oppe og går nå, og det er jo kommet veldig mange talenter der ute. Mm. Gjerne snakke litt om dem, så en av de første for eksempel. Ja. Mm. Og dansegruppe, nei, eller hva? Ja, jeg så den dansegruppen for eksempel. Moira Production, de er kjempeflinke. Ja. Mm. Og det har vært mange forskjellige talenter som har vært der. Det har de, vært stor del artister nå, litt om diverse, enten om du er... Ja, alle er self-made for så vidt, men om det er enten veldig du som produserer og skriver musikken og alt det på egen hånd, eller om det er en sånn litt sånn up-and-coming artist som ikke har noe platekontrakt, men som pusher pengene litt på, pusher på med låtene sine. Og så har det vært ja, folk som har drevet med provokasjontegning til egne tegnemalte designerklær, og det er veldig mange forskjellige. Jojo er det en som har vært sykt råd på Jojo. Så det er, sånn, det er jo gøy å se at det er så mange unike talenter der ute. Og det som kanskje har gått med Generation Boy, og det høres som at jeg bare driver og skryter hele tiden her, men det som har gått er å se at de som blir vist på nettsiden, de setter så pris på å bli fått en liten sånn oppmerksomhet og anerkjennelse. Mm. Og det er det, kanskje det viktigste for meg, er at det, jeg kan ikke love de liksom, masse overskrifter, men jeg kan love dem at de får litt den oppmerksomheten de fortjener på Generation Point også, og at det er der kanskje andre unge kan bli inspirert for å sende inn videre igjen. Så, det er som du sa, bare gi den liten boosten liten til boosten, å fortsette med det så du gjør. Så hvis du hører på det her og sitter med talent, gjerne send inn på Generation Point også. Absolutt. Så alle som er med da, som blir sendt inn, blir lagret i en sånn talentbank, da kaller jeg det. Og det er at alle er lagret på mailinglista, men man pusher på med kanskje de som har litt sånn, man varierer det litt grann, og så kan det være at det plutselig om et halvt år så tar man det fra opp og frem igjen, fordi man har fulgt med videre på hva du holder på med. Så jeg sitter jo veldig mye egentlig på meg selv og driver og stalker disse talentene. Det er det jeg må gjøre. Ja, det er så gøy. Mm. Og det er jo bare, det er jo bare du som fortsatt Driver det på egen hånd, og så jobber jeg veldig nå med å prøve å få støtte til det, fordi jeg har jo ikke tjent en eneste krone på det foreløpig. Men jeg gjør det jo fordi jeg har troa på det, og at jeg synes det er gøy og inspirerende selv. Det gir jo meg mye også å drive med det. Ja, som vi snakket om tidligere, med tanke på at folk kan tro at det er et helt team som står bak, og så er det egentlig bare deg. Hvor mye arbeid er det som går inn i egentlig en YouTube-video, en musikkvideo, et konsept som folk ikke forstår? Nei, sånn er riktig. Jeg tror nok ofte man, noen sånn veldig enkle folk, jeg mener, som ikke skjønner hvordan en idé eller en video blir skapt, så tror folk kanskje nesten at det er sånn, er en video 15 minutter, så tok det 15 minutter å filme opp, og sånn, liksom, sånn helt tatt på spissen. Men jeg tror nok kanskje sånn som med musikkvideoen Generation Point, den er 3 minutter, men hver bidige sekund er jo filmet på egen hånd, ny person, ny setting, altså, det er jo det å kunne for det første få alle til å være med på opptaket, og all den kommunikasjonen jeg har hatt med sikkert 300-400 influenser i Norge, og så har det blitt 120 som stilte opp, ikke sant? Og så er det det å kunne få location til alt fra lyssetting til, det er jo mye bak det. Og alt uten budsjett. Ja, alt uten budsjett også. Ja. Og så er det med at jeg har ikke tapt den. Jo, jeg har brukt litt av egen lomme, sånn cirka 10-15 000, tror jeg, totalt, på musikkudon. Men tiden jeg bruker på det også, tjener jeg jo ikke penger på. Så jeg går jo enda mer i minus sånn sett. Men så går jeg også i pluss fordi det er merkebare bygging. Så man må jo se hva
man selv har verdien for det. Ja. Men hvor lang tid tar det? Ja, det tok jo av og på å filme det, kanskje liksom sånn, hvis jeg skulle vært samlet tiden jeg brukte på det, opptak tok kanskje sånn 2 ukers tid, og klipping tok kanskje faktisk en hel måned, sånn bare det hele tiden. Men jeg er sånn som ikke klarer, at jeg er veldig glad i å klippe og filme, men jeg klarer ikke å være 100% fokusert hele tiden. Ja. Det går ikke liksom. Så jeg kan klippe et sånt prosjekt heller på 2 måneder, fordi jeg må liksom puste og liksom analysere det og tenke det, og så må jeg liksom ta en liten pause, og så kan jeg klippe det igjen. Og jeg tror nok du blir litt sånn smågal av å klippe ting hele tiden også. Det har jeg altså kjent på veldig ofte. Det er som å skrive en bok hele tiden. Ja. Nei, man blir litt sånn smågal. Det blir man absolutt. Og så tenkte jeg også på sånn her, det var mange smarte løsninger jeg så da, som du gjorde for eksempel med Emma Ellingsen. Ja, Du så jo veldig kult ut det bildet der, men det ble jo filmet ned i en garasje. Ja, på Tønsberg kjøpesenter eller noe. Ja, og det var fordi at jeg la merke til når jeg lagde den musikken, var at det, ja, ok, drømmen min hadde vært at vi hadde hatt det sykeste lyssette stedet som var helt vilt bra laget, som jeg tenkte først med sånne blaffrende gardiner i bakgrunnen, som var liksom nesten sånn der litt sånn sort hav i bakgrunnen, som var nydelig filmet det første opptaket jeg gjorde med Sofie, Elise og Fetisha og meg. Der brenner det spiseforstyrrelsebildet mitt. Du må filme på et lager. Ja, filme på lager hos pappa, på jobben til faren min. Det er jo alltid det. Men for at det var jo så vanskelig å få, tenkte jeg å få 120 profiler inn på det lagret på Kalbakken, det går ikke. Så jeg måtte møte der de var, måtte jeg dra. Så jeg tenkte, ok, greit, hvordan kan jeg få møte Emma Ellingsen for eksempel? Jo, jeg drar på Tønsberg kjøpsenter og finner en eller annen kul garasje med liksom mørk lyssetting, for hele, så lenge looken er mørk og dyster som hele musikken skal være, da blir det kult. Ja. Og da er det bare å finne hver krok. Altså, vi kunne sikkert hatt et kult bilde i kroken her, for eksempel. Ja. Det er bare kreativiteten din som må liksom utfordres litt, da, faktisk. Ja, og det er liksom de begrensningene også gir jo da kreativiteten en liten utfordring. Ja, det gjør du. At du liksom, du må bare finne en løsning på det. Og det er ofte de bildene som er litt sånn, du tar det på følelser på dagen, som blir de beste. Ja. Så ja, og det er det som er gøy å se tilbake med prosjekt, apropos det man snakker om å tørre. Da kan du husker så godt bildene om hvorfor du har filmet de. Mm. Så det er også, for eksempel Emma Ellingsen på Tønsberg kjøpesenter, det husker du fordi det var en så sær location. Ja. Men likevel, det bildet er en av de kuleste bildene i hele musikken. Jeg tenkte, når jeg så musikkvideoen, så var jo det bare sånn, når jeg så behind the scenes, så bare sånn, åja, det så jeg ikke i det hele tatt. Ikke sant? Ja, ja. Du kan lure seeren din mye. Ja, ja. Mye du kan lure med, altså. Ja. Nei, men jeg er helt enig. Altså, jeg gjorde en fotoshoot på fredag, hvor vi var på en T-banestasjon, og fikk det til å se ut som det var i studio, på en måte. Men vi brukte på en måte lysene i T-banestasjonen med oss, da. Ja. Men at å gjenskape det... Vi er på T-banen nå. Nei, det er ikke sant. Men å måtte gjenskape det i et studio, hadde jeg ikke klart. Nei. Så jeg brukte på en måte location til min fordel. Mm. Absolutt. Og mye jeg også elsker med, som jeg er jo, det jeg vil si jeg er flinkest til, er jo klippe, og så er det historieforteller på regi. Men jeg klarer jo å holde et kamera, og vil jo kalle meg en decent fotograf også. Men det jeg elsker med for eksempel å være en fotograf, er jo egentlig ikke all den der riggingen til et fake lyssetting, selv om det er også nylig de som kan det veldig godt, de er veldig flinke, og det elsker jeg jo inne fotoshoot lyssetting, men det er jo det å skape øyeblikket ute, eller finne en krok der, eller et motiv der, som bare skjer fordi du finner det der og da. Takk som du liksom prøver deg ut, sånn danser litt rundt da, så bare der finner du det kule objektivet ditt. Så, og apropos det å filme musikkvideoen, så var det jo en vi begge har jobbet med litt rann, som var med og filmet den, som er Frida. Ja, Frida, herregud, Frida Flatland, seriøst, den kuleste og råse dama ever. Absolutt. Ja, hvor har du jobbet med henne? Er det, på Nordic Screen. Nordic, ja, så klart. Stemmer det. Gullsnutten. Herregud. Nei, hun er sånn, hun måtte være den som filmet musikkvideoen, fordi hun er så engasjert og følsom, og du må føle det så mye, og hun følte det sånn da. Så hun har sendt meg videoer i ettertid der hun har liksom gråtet når hun har sett dokumentaren, for hun bare så der, fy søren, for en tid å tenke at vi har skapt det her to, bare jeg, Frida, har skapt det her da, med så klart hjelp fra litt venner og familie, men det er Frida som filmer det meste, og jeg som er foran og bak kamera, og så er det vi som har skapt det da. Og det er jo sykt å tenke på at, tenk at vi gjorde noe så stort som fikk overskrifter i VG, Dagbladet, TV 2. Altså, det er jo vilt å tenke på.
Så jeg stolt av det, og det stolt av Frida, fordi hun dedikerte så mye tid til det, og hadde aldri klart det uten henne. Ja, ja, absolutt. Ja. Man må sette pris på sånne venner som gjør sånne ting. Hun er en av de beste. Ja, ja, absolutt. Ja. Nei, jeg husker det da jeg jobbet med henne også. Hun var veldig, veldig flink, veldig dedikert. Ja. Mm. Og ja, som du sa, hun brydde seg. Ja. Brydde seg veldig. Mm. Men vi må lage noe sammen en gang da. Det hadde vært så gøy. Det må vi absolutt gjøre. Herregud, ja. Det må vi bare gjøre. Et eller annet sånt... syke greier. Ja, bare komme på en jævla kul idé. Generation 3.0. Nei, jeg tuller. Nei, nei. Skal se, du har jo sagt at du er på en måte en bloggevenn, og, ja. Si, og jeg er jo litt sammen en YouTube-venn. Ja, ja, ja. Jeg er jo fotografen til alle YouTuberne der ute. Ser du forskjellen på de som på en måte klarer å leve av det, og drive en blogg og drive en YouTube-kanal for eksempel, og hvor mye misforståelser er det bak altså det type arbeidet? Ja, jeg tror nok det er veldig mange voksne mennesker som de som skriver negativt er voksne, og de har en oppfatning om at alle er dumme og selger rest i land. Og det er sånn, herregud, Jesus, det er som å skulle liksom si at, nei, jeg vet ikke, hvis en eller annen arbeidstitel man ikke liker så godt, så er alle grusomme. Det er jo ikke det helt tatt, man er veldig forskjellige. Og det er mange bra influensere, for influensere betyr å være påvirker. Og ja, mange kan tråkke feil fordi man er unge, og man eksponerer seg selv hele tiden. Men jeg synes det er så mange bra, sånn som Agnete da, og mange YouTuberer som er dødskule og råe, og som har, som når ut til en målgruppe ingen av de voksne klarer å nå ut til, fordi de klarer å kommunisere med kanskje de aller viktigste, nemlig de som er fra 13 til 27 da, som jeg synes er de viktigste målgruppen egentlig, for det er dem som skal være vår neste generasjon. Jeg tror det er mye misforståelser, men de som, det jeg føler er dem som ikke gidder å sette seg nok i det, som er negative til det, og er det veldig individuelt om hvem du er som person og hva du står for. Og så synes jeg kanskje selv at jeg spøker jo av og til å si at jeg er en bloggvenn, fordi jeg har jo, jeg har ikke brukt disse bloggervennene mine, men jeg har alltid visst at jeg skulle ha, jeg trenger en sånn drahjelp, fordi jeg som gutt er ikke, det er dessverre sånn da, er ikke den som er mest, hva skal jeg si, interessant som påvirker og influensere, fordi det er ofte kvinnedominert det yrket da, med å bli påvirket liksom, at det er mest mulig jenter som følger med på det, sånn er det bare, men, og at det ofte bak kamerapersoner er ikke de man kanskje får kanskje ikke så mye anerkjennelse som de fortjener, synes i hvert fall jeg. Men det er fordi man ikke har det eksponeringsbehovet. Men jeg tør å innrømme at jeg har det. Men jeg prøver å vingle det på to forskjellige måter. Og det er at jeg liker å være foran kamera og gjøre litt overfladiske, tullete ting, samtidig som at jeg bruker hele hjertet mitt og sjelen min og engasjementet mitt til ting jeg virkelig tror på og brenner for, både foran og bak kamera. Så jeg tror nok det er viktig å vise folk at, som jeg synes er så bra med faktisk influensere, vi er både og. Ingen personer er enten eller. Det er ikke de som skriver de kommentarene heller, men de har lett for å ta andre folk på noe. For jeg tror de egentlig kanskje ser seg selv mye i det. Ja. Og er egentlig sjalu på at de ikke tør å være det selv. Absolutt. Så, nei, jeg synes det er masse bra, kule forbilder, og det handler bare om å være, nå blir jeg så klisjé her, men god og snill, og tro på det man gjør og brenner for. Og det er jo, er det ingenting du kan bli tatt for egentlig? Det er jo en type industri som er i konstant utvikling også, så det er på en måte en step by step da. Det er jo de nye reglene om reklamering for kosmetiske produkter og sånne ting. Ja, og det er kjempebra, og man må jo lære over på veien der også. Man må absolutt det. Og ja, det er på en måte veldig vanskelig å på en måte forvente av en 19-åring å være en redaktør også. Altså, noen ganger så skriver du ting litt på impuls og sånne ting. Og så burde ansvaret gå mer på de som faktisk, hvis man skal si på den biten som er å tråkke feil som influencer, så er det jo mediehusene eller bedriftene som står bak det å selge produkter til. Ok, og 19 år gamle Mathilde da, må være så effektiv person her, hun får noen piller som skal gjøre at du blir brunere på en måte, og selger det til leserne sine. Hun vet jo at kanskje ikke det er så bra, men likevel så er hun jo ung og vil tjene penger. Det er ikke hun som skal klandres så mye, det er jo bedriften som gir de pillene til hun på en måte. Absolutt. Og nå sporer man jo av, fordi det er akkurat et typisk eksempel, men hvem er det som selger sånne beta-karotenpiller? Det er jo ikke mange influenser i det hele tatt. Det er noen få, og de, ja, dumt at de gjør det, men de har også mye annet fint ved seg, så heller fokusere på hva som er positivt ved det, og ikke gidde å bry deg for mye, så lenge det ikke
påvirker noen i en veldig feil retning, som for eksempel er sånn der, ok, hit drar jeg til Istanbul for å operere, og her er link til klinikken, og her opererer du deg. Men det som er morsomt er at den eneste artiklen jeg har sett som er om sånt, det er VG+, som hadde en artikkel om at slik opererer folk seg i Istanbul, så hadde de en lang oppskrift om hvordan man opererer seg. Mm. Så jeg tror nok man er veldig sånn flink på å peke finger på noen som er, liker å være out there. Så jeg tror folk må bare roe seg litt ned, og bare heie på dem som faktisk gjør mye bra da. Ja, absolutt. Ja. Mm. Og det er det jeg også liker med den plattformen som du også har skapet. Takk. Da, at det er på en måte det som er fokuset. Mm. Det å på en måte være, ha positiv og gi komplimenter i stedet for å på en måte trykke ned og sånne ting. Mm. Folk elsker jo å kritisere mye mer enn å gi komplimenter. Ikke sant? Hvor sykt er ikke det? Men likevel så tenker jeg sånn at det, da er det vårt ansvar også da, å løfte fram dem som fortjener det. Mm. Og vi gir jo klikk og synlighet til. Det er ikke at det, jeg hater Ex on the Beach-deltagere, det må jo gjøre akkurat som du vil, men det er jo noe vi latterliggjør på en måte, eller media latterliggjør, unnskyld, men vi glorifiserer det ved å hele tiden gi det oppmerksomhet. Så det er der jeg synes det er feil, og det er jo de voksne igjen som gjør disse sakene, fordi at det, de vet at det gir klikk, for det er clickbaiting, herregud. Det er jo det verste clickbaitene er jo nettavisene. Absolutt. Det er jo ikke bloggere egentlig, for de er jo en enkelt person. Men det her er en nettavis som tjener penger på at du skal klikke deg inn på nettsiden deres. Mm. Så jeg tror nok man må bare, ok, roe deg litt ned og heller fokusere og heie på de som gjør ting som er dødsbra. Ja. Og det er veldig mye bra i veldig mange, bare la de få skinne og gjøre den muligheten, egentlig. Ja. Amen. Amen. For drøyt et år siden så gjorde vi et intervju om Black Friday. Ja, stemmer liksom det. Ja, herregud, hadde jeg glemt. Ja, men jo, det stemmer det. Og da snakket vi litt om eksempel, hvor vi er nå, hvor vi har vært, fordi du lagde jo Sweatshop som gikk på Aftenposten. Det var en veldig, veldig bra serie. Takk. Og på en måte som fremmet disse forferdelige forholdene som arbeidende klesbransjen må leve av for at vi skal kjøpe litt billigere klær, litt billigere klær, ikke sant? Er det noen oppdatering? Har det vært noen forbedringer siden siste gang siden Black Friday begynner å nærme seg nå? Ja, ja, det stemmer. Black Friday kommer jo nå i november. Det. Det er jo ikke noe bedre i det hele tatt, dessverre. Hva skal jeg si? Det er så vanskelig å sette seg inn. Nå skal jeg prøve å fatte meg kortet, men jeg har jo vært veldig imot henne som er ritt, fordi de har vært de som har kritisert Sweatshop og sagt at det ikke er sånn de har det i sesong 1, at vi gir feil bilder av hvordan deres tekstilindustri er. Sesong 2 så banker vi på døra deres, fordi de har sagt at det er kast piltavla deres hvor dere vil, på hvilken som helst fabrikk dere vil komme inn på, så slipper vi dere inn. Og så drar vi til Kambodsja, vi sier jo ikke fra til dette, for vi vil jo gjerne komme rett inn. Og det fikk vi jo ikke lov til å komme inn da, når vi ringte dem og var i Kambodsja. Ja. Og når vi da spør om å komme inn på en av fabrikkene deres senere ute i sesongen, som vi hadde hørt var en av de verste, der de driver og farger av jeansstoff, og det er ganske farlige kjemikalier, og du kan nesten bli blind på øyet av å drive med det. Sånn denimstoff, som vi hadde hørt henne som Eris har produsert klærne på. Dagen etterpå så fjernet de den fabrikken fra fabrikklistene sine, og så hadde de ikke lenger produsert klærne sine derfra. Så jeg har alltid hatt sånn der forhold til akkurat henne som Eris, selv om veldig mange er ille. Adidas og Zara, alle de er jo like ille på en måte. Mm. Men det er viktig å ta noen, og nå er jeg litt lei og drittlei henne som er ritt. De har lovt så ekstremt mye som ikke de har holdt, og ja, jeg er bare lei av at den industrien er så urettferdig. Når vi som forbrukere har lyst til å betale for klær som er etisk produsert, så nei, jeg vet ikke hva jeg skal si, det har ikke blitt noe bedre enn her dessverre, og det er mye, det er vanskelig å sette seg inn i alt sammen, men jeg tror nok mange i Kambodsja nå sliter med, eller jeg har fått høre det, av de vi har jobbet med på Sweatshop, tør ikke å snakke om det nå, for grunn av det er noe snakk om noe EUS-avtale, som gjør at hvis de mener for mye, så kan Kambodsja bli løsrevet seg fra den avtalen, som gjør at de ikke får jobb. Mm. Så de er jo, da tør de ikke å mene noe heller, for de er jo avhengige av den jobben, men de får jo så lite at de så vidt overlever. Ja. Og det er det som er en sånn ond sirkel rundt det hele. Så det er bare en ekstremt urettferdig industri, og, men det som er fint å se er at folk engasjerer seg i klimastreiken og bryr seg om miljø og alt det, at nå er det bare viktig å også bry oss om de som syr klærne våre og hvordan den industrien også er, og det tror jeg vi mer og mer nærmer oss å være, men fortsatt det er en alt for lang kamp å gå. Hva kan man gjøre da? Man må jo være flinkere
til å ikke handle så alt for mye og støtte fast fashion. Mm. Fordi de skjedene som Hennes & Mauritz er noe på catwalken i Milano eller Paris, så har de produsert en samme kopi fra å ikke ha hatt en skisse til at det er i butikken sin på en uke. Mm. Altså det går sånn, og hvem er som lager og plukker den bomullen og syr de klærne? Jo, det er mennesker, mm. og import, og miljøvennlig, svin, gud, det er jo forferdelig av miljøet også. Og nei, da har vi bare som forbrukere og kanskje ikke støtte de fashion-skjedene, og så må du tenke, trenger man virkelig det plagget man skal kjøpe? Men vi har ansvar som forbrukere, men jeg synes virkelig de som har mest ansvar, det er jo de største klærkjedene. Absolutt. Så er det bare å kanskje si fra til dem i kassa, bare, hvor er den her produsert, og ja. Hvorfor er den så billig? Og bare få en dialog rundt det. Ja. For det er stakkars de i kassa, men det er dem man må snakke med, da. For det er dem eneste man holdt på å si, når ut til der. Ja. Så kan de ta det videre til ledelsen igjen. Mm. Mm. Ja, det skal vi skal ha i bakhodet. Si fra. Yes. Si fra. Yes. Veldig bra. Mm. Vi skal over på ukens anbefalinger. Og det er jo en typ spalte som vi har ukesanbefalinger, hvor vi har en eller annen anbefaling som er å komme med, og det kan egentlig være hva som helst. Ok. Mm. Det trenger ikke være noe produkt eller noe sånt. Kan det være en CVC liksom? Eller hva er det? Altså, vi hadde en som anbefalte en gang å gå i gress i 10 minutter hver dag. I gress i 10 minutter hver dag. Eller en som anbefalte å skaffe seg en hobby, for eksempel. Ok, ja, ja. Så det kan egentlig være hva som helst. Mm. Har du noe du ønsker å anbefale til folk? Anbefale? Er det noe vi skal være sånn skikkelig sånn mer klisjé, men vi mener det, og det er, har du en idé, så gå og faktisk gjør det. Gå ut og skap. Ikke vent på at alle andre skal gjøre det for deg. Ja. Det er en sånn, jeg lever for det, faktisk. Og ja, det kan være slitsomt i tider. Jeg har sittet i klipperommet og griner for jeg er så sliten, eller vært drittlei av noe jeg har trodd på lenge, men ha tålmodighet. Mm. Du lærer så mye av å tørre å gjøre ting, da. At du bare, man blir flinkere og flinkere for hver gang. Og bare tørre å gjøre det. Ja. Og det er sånn, oppi det hele da, det er sånn, jeg synes jeg, okay, kanskje ikke det er det beste eksempelet, men ser man på for eksempel anmeldelser, eller folk som kritiserer folk da, så er det jo en jeg vet, er det sånn nørde eksempel, Madonna sitt siste album fikk toer i VG, nei, fem i VG, men to i Dagbladet. Ja. Og noen, det var den ene som skrev sånn, Madonnas verste album, og Madonnas beste album. Og det er sånn, ja, ok, men Madonna da, ok, du ble hatet og elsket på det albumet, men hun gir jo faen i hva VG og Dagbladet bryr, lager om, eller skriver artikler om deg, men hun er dritkul, fordi hun gjør sin greie. Ja. Og det er derfor hun har klart det i så synssykt mange år, og derfor er liksom Madonna min inspirasjon her, fordi du kommer uansett til å møte motgang i det du holder på med, så kanskje bare vær obs på det, men du, hva sitter du igjen med å huske og se på det? Er du stolt av det? Og en ting jeg tenker på med YouTube-videoer og alt det jeg har, som han Kong Halvor sa til meg for noen uker siden, og det er at innholdet ditt, er det et innhold du hadde kost deg med på en fredagskveld? Og det er sånn, hadde du likt å sitte og se tilbake på det? Og det er sånn, ja, fader, det gjør jeg. Mm. For av og til, jeg kan være sånn, jeg gidder ikke å ha noen planer med venner, men jeg kan liksom sitte og spise godteri og drikke Pepsi Max, og sitte og se på videoer jeg har laget før, og tenke sånn, faen, det er jo egentlig jævlig kult. Ja, ikke sant? Og det er en sånn god følelse. Tenk at man har skapt det her ut fra ingenting. Ja. Madonna og alt mulig her blir det. Jeg liker den anbefalingen. Jeg kaster meg på den anbefalingen og si at det er veldig viktig å skape ting hele tiden. Det er en muskel som må trenes hele tiden, og du er nødt til å liksom konstant være aktivitet. Og tenk deg med deg da, hvor mye du har bygd opp i karrieren, og du fortsetter å bygge og bygge. Du kommer aldri til å stoppe. Nei. For det er jo alltid et eller annet, noe nytt og noe kult å gjøre, men likevel har tålmodigheten å jobbe hardt med det man gjør. Absolutt. Eller jobbe hardt og kanskje riktig da. Men, nei, det var en tidlig kollega av meg som sa det, at liksom, hun sa det for 2 år siden, hun bare sånn, alt vi har gjort, og vi har ikke begynt engang. Vi har så vidt begynt. Ja. Og siste megaklisjé ting, og at man kanskje ofte tenker sånn, på et år, åh, man burde kanskje ha gjort det og det inn et år, men tenker du hva du har gjort på 10 år, så er det jævlig mye. At da tenker man sånn, shit, hvor mye jeg har fått til på de 10 årene. Ja. Så ofte man har sånn der målsikt på et år, at man kanskje blir skuffet over det, men tenk totalheten av de 10 årene man har skapt og gjort ting, da. Det er mye. Det er mye. Ja. Alt for mye. Alt for mye. Veldig bra, Joakim. Ja. Tusen takk for at du stilte opp i dag. Så koselig det var å komme hit. Herregud. Det var veldig, veldig, veldig inspirerende og gøy. Og så håper jeg folk sjekker ut generation2.no og sender inn sine talenter hvis de har, eller
Bukker noen av talentene som er der. Yes, eller tipser om noen dere vet om. Ja, vær så god. Og så er det bare å følge oss på alle sosiale medier, og så ses vi i en ny episode i neste uke. Ha det bra. Peace.